Hei, jeg heter Asbjørn. Og jeg heter Sara, og vi er studenter på NLA Høgskolen. Vi vet at det kanskje kan være vanskelig å velge studier, men følg med så kanskje vi kan hjelpe dere. Vi befinner oss nå her i kantina i Bergen i Sandviken. Og NLA kan du finne i Oslo, Bergen og Kristiansand. På NLA så tilbyr vi alt fra lærerutdanning, barnehagelærer, pedagogikk, økonomi, teologi, religion, journalistikk, interkulturelle studier, musikk og idrett. Tilbudet varierer fra by til by. Og du, Sara, du har jo valgt å studere lærer på Breistein. Hvorfor har du valgt det? Jeg har alltid visst at jeg har lyst til å jobbe med barn og unge. Og så tenkte jeg at det hørtes veldig spennende ut å få være med på at unger får utvikle seg og lære. Og så husker jeg veldig godt hvor viktig det er med gode lærere selv. Så jeg tenkte at det har jeg lyst til å være med på. Jeg pleier å si at å være lærer er verdens viktigste yrke. Og hvorfor det? Elevene har behov for lærere som ser. Ser elevenes potensial, deres utfordringer og kan hjelpe dem i hverdagen. Som grunnskolelærer kan du være den som gjør forskjellen for elevene. Du kan være både motivator, kunnskapsformidler og rollemodell. Da jeg selv jobbet som lærer, opplevde jeg at ingen dager var like. Selvfølgelig var det noen dager som var utfordrende, men de fleste dagene var fylt med livsglede og trivsel. Øyeblikkene der jeg fikk oppleve at et annet menneske lærte noe nytt, var både motiverende og meningsfullt. Tenk å få være den første som forteller dine elever at det finnes rosa delfiner i Amazonas. Jeg ønsker å bli lærer fordi jeg ønsker å jobbe sammen med barn og ungdom. Jeg ønsker å være en trygghetsperson for dem, og en person som de kan stole på og alltid komme til. Her på NLA så har vi små klasser, som betyr at du blir godt kjent med de du går i klasse med og foreleserne du har. De er utrolig flinke til tilrettelegging og følger opp det arbeidet du har, både som individuell person og gruppe. Grunnen for at jeg har lyst til å bli barnehagelærer er jo fordi at jeg synes at det er veldig artig å jobbe med barn. Barn de er så engasjerte, og det å få jobbe sammen med barn hver dag virker veldig løye og føles veldig, veldig viktig. Det som er motiverende å tenke på er at jeg kan få være med og utforske verden sammen med barna. Og at jeg kan få være med og bidra til at de får en best mulig start på livet. Det er spesielt gøy å være ute i praksis. Det får du oppleve flere ganger i løpet av studenttida. Der får du se hvordan barnehagen sin hverdag er. Den er utrolig varierende. Du kan være både ute i naturen, lage bål, grille pølse, og du kan også være inne og få de gode samtalene med barnet. I barnehagen så lærer du hver dag, og du opplever at når du trøster, så hjelper du barnet med å håndtere følelsene sine. Det er veldig fascinerende å se hvor spennende et barn synes det er å oppleve noe nytt. Jeg husker godt min barnehagelærer. Han var veldig artig og veldig motiverende. Han var et forbilde for barna. Det har jeg også lyst til å bli. Min drøm er å være leder, enten for en avdeling eller for barnehagen. Og skape en god plass der barn kan få utvikle seg i trygge omgivelser. Det får jeg muligheten til når jeg tar barnehagelærerutdanningen her på NLA Høgskolen. I mange av studiene her på NLA så får man prøve seg ut i arbeidslivet. For eksempel så hadde jeg allerede i første semester mitt så hadde jeg praksis på en skole. Og på flere av studiene så er det sånn at man jobber praktisk. Man sitter ikke bare i en forelesningssal. Og journalistikk, som de har i Kristiansand, det er sånn studie. Der er man raskt i gang med å prøve seg som journalist. Du får både prøve deg som skrivende journalist på radio og TV, og man er i praksis med en mediebransje der man får være en del av et ordentlig redaksjon. Ja, når det kommer til samfunnsoppdraget til journalisten, så tror jeg det har blitt stadig viktigere i disse tider. Det å være journalist har for meg alltid virket som et veldig spennende yrke, fordi man kan gjøre så mye forskjellig. Det virker som om arbeidsprosessen er preget av en veldig variert og kreativ hverdag. Den som får fram sannheter og som bruker sin unike posisjon, fordi vi er tross alt privilegierte som får være til stede på steder mange andre ikke får, og da er det vår ansvar å få fram sannhet og fakta på ordet, så det er egentlig det som er viktigst for meg som journalist.
Det er både det å avdekke urett som skjer i samfunnet, følge med på politikerne og pengebruk er jo kjempeviktig. Og er jo det å få fram hva som er sannheten da, og i best mulig form, tror jeg har blitt veldig viktig. Og vi har jo ting som fake news nå, vi har mange som har mye egne initiativer for å rette på sannheten. Og derfor så tror jeg det er veldig bra som journalist å være uavhengig og kunne stille de kritiske spørsmålene da, og få fram mange sider. Et annet kult studie vi har her, det er økonomistudiene våre på Hauge School of Management, som du finner i Oslo og Kristiansand. Der kan du velge mellom en bachelor i økonomi og administrasjon, og innovasjon og ledelse. Det som er litt unikt med studiene her, er at du lærer ikke bare om økonomien, men du lærer også om etikken og hvordan bedriftene kan stå til hjelp med samfunnet rundt seg. I tillegg så får alle elevene hver sin mentor, som også er dritfett, fordi de følger deg opp og hjelper deg med det du trenger. Grunnen til at jeg skal studere på Hauge School of Management var fokuset på entreprenørskap, innovasjon og samfunnsansvar. Det synes jeg er viktig og et fint fokus man har på Hauge School of Management. Jeg liker også fokus man har på å ha en større hensikt på det man driver, men å bare fylle sin egen lommebok. Men også det å kunne drive samfunnsbygging gjennom å skape arbeidsplasser og starte virksomheter eller bidra positivt til samfunnet. Jeg synes bærekraft er viktig fordi at det sammenhenger med mine verdier om å ta vare på jordkloden vår, ta vare på menneskene og samtidig skape økonomisk vekst. Jeg tror det som er unikt med Hauge er at det er ganske små klasser, helt bevisst, som gjør at man får god kontakt med de andre studentene, samtidig som at man har tett kontakt med professorene og foreleserne som er der. Hva med deg, Asbjørn? Hva studerer du? Du, jeg har en bachelor i praktisk teologi og ledelse. Og det går ut på å lære mer om ledelse og menighetsutvikling. Og det valgte jeg fordi jeg var spesielt interessert i ledelse, men også ville lære mer om hva det vil si å jobbe innenfor en menighet og menighetsutvikling. Det jeg liker best med studiet her er hvordan teorien er knyttet så tett opp med praksisen. Ofte så lærer vi noe i teorien som vi får lov til å gå rett ut og benytte i praksis. Spennende. Og her på NLA så kan man faktisk studere både kommunikasjon og livssyn, teologi, og man kan studere til å bli prest. Å være prest handler om å møte hele mennesket i alle livets situasjoner. Vi får lov å være der i starten når nybakte foreldre kommer med det lille barnet. Men vi får også lov å stå sammen med mennesker på slutten av livet. Noen som har mistet noen de er glad i, og får lov å være der i sorgen og være med og tegne. Også der en himmel over livet. Vi sykehusprester tilbyr samtale uavhengig av ståsted, bakgrunn og religion. Vi møter pasienter og pårørende der de er, i deres livssituasjon, her og nå. Enkelte ønsker å snakke om helt hverdagslige ting, mens andre igjen har behov for å gå inn i de litt mer krevende samtalene. Og det å stå tett på sorg, smerte og død, det kan være ganske krevende som prest. Og samtidig så er det veldig meningsfullt. Prestejobben er utrolig variert. Her er vi på fredagstaco, og jeg tror at jeg uten å overdrive kan si at dette, å være prest, er verdens mest meningsfulle jobb. Etter studiet jeg tar nå, så har jeg tenkt å kanskje starte opp en jazzcafé. Så derfor synes jeg ledelse har vært veldig relevant, og mer relevant enn jeg hadde tenkt i forkant. I tillegg så får jeg bygge nettverk på skolen her, for det er så mange flinke musikere, og man får mye tid til å være sammen og bygge vennskap og bånd. Og bygge musikalsk forståelse også. Fordelene ved å studere musikk akkurat her har for meg vært at det er i Oslo, som er en by jeg er kjent med fra før, og da kan jeg beholde vennene som jeg vokste opp med, men samtidig så er det folk fra hele landet her, så jeg blir kjent med folk som har gått på Viken og Kongshaug og overalt ellers også. For meg er musikk viktig fordi at jeg føler det er en gave jeg har fått, og den har jeg dyrket ved å øve og sånn, men
Først og fremst så var jeg vel musikalsk fra begynnelsen, og så det er en god følelse ved å bruke mine evner da, i hverdagen. Det jeg liker best med studiehverdagen her er nok å møte venner i gangen og plutselig gå inn på et øvingsrom og jamme sammen og så få inn øvingen som jeg skal selv. Men kanskje først og fremst det gode miljøet mellom lærere og elever. I Oslo så har de mange musikkstudier, og der er de spesielt opptatt av at studentene skal finne sin egen musikkstil. Både dette og de andre studiene kan du lese mer om på nla.no. Men du, Sara, hva tenker du egentlig om det å ha interkulturell kompetanse? Kanskje ha forståelse for kulturelt mangfold, både lokalt og globalt. Og kanskje være litt nysgjerrig. Ja, kanskje du skal være litt reiselyst nå? Interkulturell forståelse har gitt meg anledning til å oppleve andre kulturer og se andre synspunkter på en måte som har vært veldig verdifullt også i det daglige senere i livet. Enten du står i en konfliktsituasjon, det er forhandling, eller du står i en situasjon med ulike kulturer som møtes, så er det veldig, veldig verdifullt å ha sett de brytningene og de forskjellene som er. Og dermed kunne tolke dem på en bedre måte og løse problemene mens de oppstår. Har du noen gang lurt på hvorfor du er blitt sånn som du er blitt? Disse verdiene og holdningene mine, hvor kommer de egentlig fra? Og min måte å være på, hva skyldes den? I pedagogikkfaget er vi opptatt av disse spørsmålene. Ja, det er faktisk pedagogikkfagets kjerne. Det handler om oppdragelse og undervisning og danning som en grunnakse i dette faget. Den store opplysningsfilosofen Immanuel Kant sier at mennesket er ikke noe annet enn det oppdragelsen har gjort det til. Mennesket fødes man ikke som, det dannes man som, sier Erasmus fra Rotterdam. Altså, mennesket står og faller med oppdragelsen. Og hvorfor er det slik? Jo, fordi at mennesket er formbart. I pedagogikkfaget er vi opptatt av de store spørsmålene. Altså, hva påvirker oss? Hvilke faktorer bestemmer hvem vi er? Velkommen hit til oss, Petter. Du er jo vår studentprest, og jeg har et par spørsmål til deg. Lurte på, NLA er jo en kristen privat høyskole. Hva vil egentlig det si, og trenger jeg å være kristen for å begynne? Nei, du trenger ikke å være kristen for å komme. De fleste av studentene her på NLA er ikke kristne. Men det er gjenspeilt mer som sånn normal fordeling som på andre høyskoler. Men vi er en kristen høyskole i hva vi ansatte og hva skolens verdier er bygd på. Så vi ønsker et sterkt faglig miljø, et sterkt sosialt miljø og muligheten til et godt kristent miljø også. Så du kan komme akkurat med den troen du har, om det er ingenting, eller om du tror på noe annet, eller om du tror på Jesus. Du er hjertelig velkommen her uansett. Altså, siden vi er en kristen høyskole, så ønsker vi jo ikke bare å gi studentene en karriere, men vi ønsker også å utruste dem og utfordre dem på å bety en forskjell i verden. Om de er lærere, om de er musikere, eller om de er prester eller økonomer. Tusen takk, Petter. Og vi håper at dere som ser på nå har blitt litt mer inspirert til å ta høyere utdanning, kanskje her hos oss på NLA. Ja, jeg håper i hvert fall at jeg ser dere her. Så lykke til. Velkommen.